Nå skal vi se hvordan vi kan oppdatere kodeord i mobilskole. Gå til SMS-admin. Det er bare superbrukere som har tilgang til denne. Da får vi opp alle kodeordene på skolen. For å sjekke et kodeord, for eksempel 8A, klikk på blyanten. Her får vi opp informasjon om kodeordet. Her, midt på siden, under Active Actions, får vi opp de hendelsene som er aktive. SMS-sender er autosvaret tilbake til foreldre. Send SMS, dette er til kontaktlæreren. Og send e-mail, dette er til kontaktlæreren. Ved å klikke på blyanten eller på hjulet, så kan vi endre en hendelse for 8A. Skriv inn en ny e-postadresse. Og klikk update. Vi kan også fjerne en hendelse ved å merke for hendelsen og klikke Vivo action.